Ja, så ordner jeg med alle formalitetene. Ja, men det haster. Brevet kan komme hvor tid som helst. Kaptan. Hvordan er du kommet inn? Gjennom døra. Jaså? Og hva vil du da? Jeg kommer nok for en av de andre, jeg. En av de andre? Ja, for han kunne ikke komme selv, for han... Han var maroder. Hva var han? Han var maroder. Han var syk. Og dårlig. Ikke riktig frisk. Og han var opphovnet i hauget og såg så veldig så. Å ja da, halsen og brøst og... Jeg tror det måtte være tinntast. Han hadde fått noe slikt. Kusma. Hva heter han da? Jeg heter Mons Hansen, jeg. Ja vel. Men den andre? Han andre nå. Han heter Hans Monsen, han. Ja, det var han som ikke kunne komme selv fordi han hadde fått kusma. Jaså. Så du kommer på vegne av Hans Monsen, du? Og hvorfor kommer du for han da? Ja, han kunne ikke komme selv, for han hadde fått kusma, han. Ja, jeg skjønner det. Men i hvilket ærende kommer du for Hans Monsen? I hvilket ærende? Ja, det var seg så til det at han lå der med feber og mirakels. Opphovnet i hodet som en grisegåse, stygg og så på. Så sa han det med meg at du får ta du Mons og reise til han Mathias Strandvik, sa han, og klarere for meg, sa han. Og ja... Det er vel Mathias Strandvik jeg har den ære å tale med. Det er det, ja. Tenkte meg det, ja. Mange takk. Ja, så sa han, så flydde han meg før til Bispesiedal, og så sa han det at det skulle nok greie seg, sa han. Skal vi se? Ja, han da til at hvis det ikke skulle greie seg, så... Nei, vi skal et annet sted hen, de. Han da til at hvis det ikke skulle greie seg, så... Her er de, ja. Så fikk jeg være snill og legge ut, sa han, og... Og det lovte jeg på tro og ære at det skulle jeg gjøre. Det sa jeg. Ja, vær så god. Ja, jeg vet ikke om jeg kan ta imot deg. Men du kan ikke ta deg imot. Ja, hva mener du, lensmann? Ja. Nei, altså, det er lensmannen dette her. Ja. Ta deg en dram eller to, du, så lenge så. Ja, du vet, for jeg velger, så tar jeg to, jeg. Ja. Kan jeg lette å ta imot pengene? Ja, åpne opp i med det. Da kan han jo bare levere pengene til karen. Nei. Bare smør på. Den tosken betaler nok det vi forlanger. Ja, tiden på papiret er nok for lengst overskredet. Men eftersom Hans Monsen er en gammel venn av oss, så kan du få løse det ut likevel. Og mangfoldig tusen takk. Ja, det var det han sa. Han så at magen til dere to sa det. Det skulle han få leite lenge etter, og kanskje allikevel ikke finne. Vær så god. Ja, du får nok levere dem til gjestgiveren. Ja, naturligvis, det er han som skal. Men jeg tror neppe 100 daler strekker til, eller hva sier du, Mathias? Nei, det var nok litt mer enn jeg har tenkt, ja. Det er utlegg til rente og lensmann og prokurater og det ene med det andre, så... Ja, forstår seg det. Ja. Vi skal alle leve, ja. Og leve godt. Ja. Og hvor mye blir det? Ja, det blir 118 daler og 38 og 17 og en halv skjeling, ja. Man får alligevel si det er penbehandling. Ja. Ja, det var sant, så var det 10 daler til skriveren, det hadde jeg jammen glemt. Ja, visst, ja. Ja, og så tinglesningen, har du husket på den? Ja, men jeg har glemt den, og jeg har blitt 15 og en halv daler til, da. Ja. Du skal se den stryker med den andre 100 daler settel nok. Takk, takk. Ja, vær så god. Takk, takk, ja. Vær så god. Det var et umanerlig fint skab. Ja. Og så mange sølvsager og papirer og dokumenter. Ja, her har jeg verdier for 15.000 daler far, pluss kontanter. Å, du tidens mann og mirakel for alle de penger. For alle de penger. Tusen takk. Vær så god, far. Takk og takk. Og takk for godt snyderi, ja, som man sier. Takk du det samme, far. Ja, ja. Ja, så. Så var det pantebrevet, da. Ja, pantebrevet må det vel ha. Ja, det var vel best. Men vær så god, far. Hans Monsen, der står det. Ja, det skulle være det rette. Ja, nå vet jeg som skal bli glad. Jeg står just og tenker på om... Det muligens kunne være råd for lossement her i natt. Lossement? Ja, jeg har da husrå nok, jeg, så det skal just, nok bli råd med det. Det var just det som falt meg i tanke, ja. Det er sant, ja. Og så kanskje om du ville være den gode, det oppbevare denne lommeboka, du vet, det innebærer en viss risiko med å ligge med så mange penger på seg. Skal bli. Herlig og trygt, ja. Det var nett det som falt meg i tanke, ja, så fint et skap. Ja.
Og sikker en lås og... Jaha, den leds ikke åpne av hvem som helst, vel? Jeg vil tro det, nei. Nei. Det måtte være om en fikk studert annonsen. Ja, det måtte være det, ja. Ja, om du har en liten kort, så... Ja, vær så god. Så vil jeg få lov til å køye meg. Opp troppa første rommet til venstre. Ja, du finner det der borte, så ja. Jaha. Ja, så får du ha... Man får litt for meg. Ja, du er det samme. Takk for meg, Lens. God natt. Sov godt. Takk i like måte. Som man sier for et gammelt ord, en god samvittighet er den beste hodepude. Men det er nok helt overflødig å si her i huset. Den karen var ikke snøv. Her er minst 1000 daler. Han spiller kanskje kort. Og gjør han ikke, så kan han lære i morgen. 1000 daler. Gleder deg, Tromp. Ja, takk, jeg har sovet som en stein i hele natt. Ja, så er det i avtale at du blir noen dager. Ja, tusen takk for det. Men nå litt først et litt slag bort om konas Hans med dette pantebrevet. Og så tenkte jeg skulle takke med noen kontanter til stakkars krypen, så jeg tror du får være snill og la deg med få låne lommeboka med et lite bil. Det skal du få. Jeg tror nok det skal bli litt av en overraskelse. Ja. Ja. Jeg synes det ser så tomt ut. Mange takk. Gjest Vårsen. Og nemlig, hva slags det deg enn du sier? Kåre, stopp! Jeg vil ha tilbake for noe på. Lommebok! Ha, kjest litt nå ut! Du kan være nødt selv! Ring til lensmannen og sier at Gjest Vårsen har gjort innbrudd her i natt. At man kommer med det samme. Vi venter med det nødste. Og du springer hjem bort i stand for fort og fall. Ja, du skal fester!